Velkommen til Bøffel TV. Vi har fått med oss Geir Bakke I dag, som forhåpentligvis skal svare på en del spørsmål. Så kan vi like godt bare begynne. Velkommen til oss. Takk for det. Takk for det. For de som ikke kjenner deg så godt, kan du si litt om hvor du kommer fra? Vi har vel fått med oss at du født I Hamar, vokst opp I Rælingen. Kan du fortelle litt om oppveksten I Rælingen, fotballinteresse fra tidlig alder, eventuelt? Ja, det skal være en glede å kunne fortelle om det. Jeg vokste opp I Boreslag I Rælingen, Blomsterveien I Rælingen. Jeg flyttet jo dit når jeg var 6 år gammel. Og som du sa innledningsvis, jeg jo født på Hamar. Foreldrene mine fra Hamar og Stange. Og jobbet I NSB, begge to. Jobbet inne I Oslo. Og det var jo ikke bare å få seg bolig på den tiden der. Ganske unge foreldre også, som sto på hardt I hverdagen. Og jeg endte opp med at vi fikk tak I den leilighet I Blomsterveien I Rælingen. Og bodde der til jeg var 13 eller noe sånt, og da flyttet jeg derfra til Blysberg. Jeg jo fortsatt I Rælingen, men det var skummelt nok det. Men det var en litt annen kultur, bare man kom opp I Blysberg, kontra ut I Marikålen-området. Men så jeg gikk på Ruud skole, rett opp I bakken, ser du herfra omtrent. Og begynte å spille fotball på Rælingen da jeg var 6-7 år gammel. Og da hadde en trener som het Arne Hobel, som I sin tid var liksom legende I Rælingen. Draktene til Rælingen, det var ikke blå overdeler og røde shorts og røde strømper den gangen. Eller det hadde blitt det, men fra tida før det igjen så var det grønt, rødt og gult. Det var nok ikke bare å bestille de type draktene, men det var liksom vrient å få til den fargekombinasjonen. Så ble det blått, rødt, rødt da. Mens det laget Arne Hobel som jeg spilte på, vi spilte I de gamle opprinnelige klubbfargene I grønt, rødt og gult. Og vi trente mye. Han var en kjøpmann som ga sjela si til jobben sin. Som det var han som hadde blodprisen, eller Arnes slagpris? Ikke Arnes slagpris. Det var det ikke. Han hadde den butikken som ligger ved gamle Strømsveien. Ja, også skal forklare det, mot strømmen. Det der hadde han slappet seg. Og det var jo stas, for vi fikk jo brus etter kampen. Det var ikke bare å få en brus på en hverdag på den tiden der. Så det fikk vi rødbrus eller assina etter kampene da. Fritt valg, kunne velge mellom det. Vi trente mye, og det var mye unger I det boreslaget vi På Blomsterveien der så hadde vi jo eget lag for hver blokk. Så det var jo svære årskull. Etterkrigsbarnas barn, vi var jo 68, 69, 70 kulla var jo enorme. Og bare I blokka vår, hvor det var 16 leiligheter, så hadde vi et eget fagsaglag med gutter som var I samme alderen. Og vi hadde Liverpool-drakter, husker jeg. Det var jo Sånn at de ulike blokkene hadde forskjellige klubber da, engelske klubber. Noen spilte I Leeds-drakter og noen I Chelsea. Vi hadde Liverpool-drakter, husker jeg. Og så skulle fatteren kjøpe Liverpool-drakter med. Det endte jo opp med at det var utsolgt på Arnfinn Sport. Så det endte jo med at han kjøpte da Arsenal-drakter. Det måtte stå I mål et helt år, husker jeg, for dette. Men tilbake til Rælingen da, det var noen fine år der jeg hadde god læring med masse gode lagkamerater. Tom Bue spilte på laget mitt, blant annet. Den gamle legenden her nede. Ja, visst. Så det klart, det var en gjeng. Vi vant masse fotballkamper, husker jeg. Vi var samspilt og trente allerede på den tiden samhandling med Arne Hobel. Så
Så vi spilte mye på ett og to touch og sånn. Det var ikke normalt på den tiden der. Ja. Så han spilte myggefotballen, som det heter. Så spilte vi rundt den myggesvermen. Ja. For at vi hadde gode læremester. Så det startet vel allerede der at man ender opp som både fotballspiller og fotballtrener til slutt, tenker jeg. Ja, for det vel rett inn på neste spørsmål. Hva med trenerrollen? Hva startet den, eller interessen for det å trene andre fotballspillere? Den kom egentlig på et tidspunkt hvor, hvor beina mine begynte å bli urolig og, og hadde mye skader som spiller. Den tiden jeg spilte på Strømmen og Kongsvinger og Stabæk der, så sleit jeg mye med skader. Jeg tenkte også at det trist hvis den dagen kommer at jeg ikke får spilt fotball mer, så skal jeg kanskje ikke ha noe mer med fotball å gjøre. Og da begynte interessen også for, for fag i fotball. Som begynte i Stabæk i 95, da begynte jeg på idrettshøyskolen også, så tok jeg grunnfag, idrett og mellomfag der med fotballfordypning. Og når jeg som 26-åring måtte hive en ankle, da var jeg såpass heldig at jeg fikk være med litt rundt i trenerapparatet og kartlegge litt andre lag og sånne ting da, under Hans Bakke, da han var trener i Stabæk. Og året etter så fikk jeg den første trenermuligheten, og det var i Skjetten. Ja. Så jeg var i Skjetten i 98 og 99. Mm. Så vi rykket opp i 98 og ned i 99, men vi var jo oppe i det som er OBOS nå da. Mm. Så det var en morsom erfaring å få, så ble jeg turen innom Vålinga, Moss, Stabæk, ja, Kristiansund, ja. Molde, Sarpsborg, og nå her da. Ble erfaring med diverse lag? Ja, jeg har vært på en liten rundreise og har blitt kjent med mye mennesker og ulike kulturer, ja. I ulike klubber på den reisen, så det er litt interessant det. Ja. Hvis du hadde spurt noe som kjenner godt til dine tredjeegenskaper, og hvilke kvaliteter man kan trekke fram, hvilke ville de ha vært, tror du? Jeg tror det går mest på det å få en gruppe til å dra i samme retning. Mm. Og skape på en måte en kultur hvor man liker det man holder på med. Og blir dedikert i forhold til det man holder på med. Mm. Og at man forstår at det, og det å gjøre ting i riktig rekkefølge, og samtidig når man er ute på banen, kan gjøre et lag ganske kraftfullt. Og det er laget som kommer først, og ikke enkeltspilleren. Enkeltspilleren skal få lov til å blomstre i kollektivet, ja. Mm. Men laget må alltid komme først, og at man klarer å skape den stammekulturen der da, som skal til, det tror jeg er det som kanskje vil ha blitt trukket fram først. Det tror jeg. Ingen dårlig øyeblikkskap der altså som trener. Hva er ditt stolteste øyeblikk som trener? Det er sikkert mange, men... Ja, altså liksom ulike følelser som dukker opp i de ulike settingene da. Mm. Det å rykke opp med Skjetten i den første trenerjobben, det første året, var jo en vidunderlig følelse. Etter en kvalik på overtid, hvor vi skårer på overtid, og det er det avgjørende målet. I det 95. minuttet eller noe sånt nå. Som gjør at man får det opp i den gleden der, den umiddelbare gleden der, er jo helt enorm. Men så har man vært med på å vinne noen seriegull med Molde og med Vålerenga, ikke minst. Det var jo en stor greie, for man hadde ikke vinnet på mange, mange år. Mm. Og så var det å komme til Europacup og inkassere faktisk et par seire også mot gode lag i gruppespill med Sarpsborg. Det var også fine opplevelser, så liksom hva som skal ligge høyere enn noe annet er vanskelig å si. Ja, det er sånn en forskjellig epoke i karrieren nå, men jeg tror nesten det opprykket med Skjetten i den første trenerjobben, at det var på overtid og den der scenariet rundt, det var helt eksplosivt. Exakt. Og som spiller da, har du noe stolt øyeblikk som spiller som du skulle selv ville ha deg relativt om? Ja, altså det man tenker på sånn i ettertid, at man fikk muligheten å spille Europacup med Kongsvinger mot Juventus, det husker jeg var, det var kanskje høydere enn da, for å si det sånn. Ja.
skal vi se. Nå har du tatt på deg rollen som LSKs hovedtrener. Hva var det som gjorde utslaget som gjorde at du valgte oss? For det var jo ikke bare sånn, det var jo ikke bare en enkel prosess, tenker jeg? Nei, det var ikke noen enkel prosess å jobbe sammen med kjempegode kollegaer i Sarpsborg. Flinke folk. En klubb som har kontroll på økonomien. Ting skjer i riktig rekkefølge. De gjør veldig mye bra. Og jeg hadde jo skrevet en ny femårskontrakt i fjor. Mm. Men allikevel, da vi gikk inn i en såpass trevlig sesong som det endte opp med i 2019, så kjente jeg at man brente så mye energi i forhold til å snu så mange steiner. Og vi hadde jobbet sammen i så lang tid, at den fiskespretten som vi liksom hadde hatt på reisen, den hadde begynt å flate ut. Og jeg tenkte litt på at nå trenger jeg noe nytt hvis noe skulle dukke opp. Og så kommer noe inn fra siden som heter LSK. Og det, jeg kjente at jeg ble litt smigret av det. En klubb som er tung i norsk målestokk. En ærverdig klubb. Og en klubb som er på en måte der jeg kommer fra. Ja. Og summen av det gjorde at det kilte så mye at dette har jeg lyst til å være med på. Det er i hvert fall videre for. Skal vi se, vi går videre. Hvordan er spillestil og formasjon? Hvordan ville den for deg ideelle stil og formasjon sett ut? Altså ikke nødvendigvis den som du skal gjennomføre i LSK, men den ideelle. Ja. Hvis du kan velge for å skille. Det er jo noen klubber i verden som spiller en type fotball hvor du stort sett har banen hele tiden. Mm. Og det er jo artigere å ha banen enn å ikke ha den. Selv om man skal ha kjærlighet til begge deler. Ja. Man skal like å jakte etter noe. Men da må man jo se den gata liksom som Barcelona spiller. Jeg synes jo Manchester City på sitt beste. Og Liverpool med den aggressive stilen de har i dag, som er litt annerledes. De er veldig direkte og veldig aggressiv. Så det må jo bli noe i den gata der hvis man skal prikke ut noe. Men, og de lagene her spiller jo stort sett 4-3-3. I ulike varianter, for å si det sånn. Så formasjon er så mangt, men spillestil og spillestilen min måten jeg er på som trener, så handler det mye om å forflytte seg fort og mye samtidig. Prøve å bli kort tid på å få tak i ballen som kollektiv, og oftest mulig av kortest vei til mål. Høy grad av aggressivitet. Og så får vi se hvordan vi får bakket inn det i LSK. Ja. Jeg har en ambisjon om det. Selvsagt. Og man gjør det en tallkombinasjon i 4-4-2 med høyt press, eller om man gjør det 4-3-3 eller 4-2-3-1, det kommer litt an på typen også, men vi må også klare å være litt fleksible i forhold til selv tallkombinasjonen, men grunnprinsippene i forhold til spillestil, den skal være fremme i skoene, og vi kan ikke løpe ut og være så redd for ting. Vi må angripe den situasjonen vi er i der og da, hver gang, og glede oss over at vi holder på med fotball, og har lyst til å angripe, lyst til å score mål. Samtidig som vi skal være smarte nok til ikke å ta i mål. Nå har du hatt relativt kort tid som trener i klubben. Har du sett ut, altså er spillerne, tror du spillerne er sånn som du kan forme til den spillestilen du, og formasjonen som du tenker? Ja, jeg føler det. Ja. Så vi kommer til å angripe nå ukene fremover med å øve på å stå høyt i banen, forflytte oss fort og samtidig, og at vi klarer å reagere i tide med 10 utespillere pluss keeper samtidig. Det er det vi skal bruke tiden på fremover nå, og hvordan vi skal klare å bearbeide offensivt, både i bearbeidelsesfasen bakfra og i midtrefasen og avslutningsfasen, at vi skal se litt på det fremover, og det er jo en 4-3-3 akkurat nå. Jeg ser for meg at vi har per måte noen spreke frontspillere som kan true
både i rom 1 og rom 2 som vi kaller det, både på yttersiden mellom bekk og midtstoppere fra begge sider. Mm. Og vi har Norges beste spiss i Glenn Olsen. Så det, liksom, det klart det summen av hva vi klarer å fore de med bakenifra der, det, det synes jeg spennende. Og så har vi noen indre løpertyper som orker å forflytte seg ganske fort og mye. Sånn at og ikke minst sidevekker som kan komme som noen kule rundt. Mm. Så jeg synes vi også så det i 70 minutter mot, mot start. Absolutt. Selv om man ikke skal nevne en kamp for mye, så må man ikke glemme det som var bra. Apropos den kampen, så jeg helt enig med det. Det var 70 minutter som var bra fotball, og det viste jo at laget har kvaliteter som, som man kan sikkert dyrke videre på. Når det kommer til Nedrykke da, hva, du har vært i Obos-liga, trent i Obos-liga, det et faktum, vi i Obos-liga, ikke for at det noe skjeldsord i seg selv. Hva tenker du rundt Nedrykke til Lillestrøm? Det alltid vært modig. Men noen ganger så må man kanskje klappe seg selv på skulderen som klubb da, og som supporter og alt, at det, de siste 12 årene og sånt, og så, så er det bare en gang man har havnet på høyere plass enn 8. plass enn og sånt da. Og det har blitt jobbet hardt i kulissene for å på en måte prøve å henge med økonomisk i det lotterese som er i Eliteserien, og klare å være poengplukkere nok da. Nedrykket var et faktum. Hva, hva tenker du rundt at LSK har rykket ned til Obos etter å ha vært oppe i mange år 40 år? Man må tåle det. Det er en del av fotballen. Ja. Og så synes jeg Lillestrøm sportsklubb, og så synes jeg supporterne, og så synes jeg romerikingene skal først og fremst være vanvittig stolt av at man har klart å ha 45 år i Eliteserien. Og det har blitt et rotteres de siste årene i forhold til å klare å ha nok inntjening til å kunne drifte og holde et lag gående hele tiden. Det må ha stor nok entusiasme år etter år etter år. Man har 45 år i Eliteserien. Folk blir kravstore etter hvert. Og når man på en måte har merket de siste årene at man kommer nærmere og nærmere at det kan skje, så, så er det ikke unaturlig at det skjer til slutt. Så kanskje noen ganger da, så er det det man trenger for å få trekt pusten, at man ikke blir en sånn overlevelsesklubb, men at man rett og slett får restarta på nytt da. Og jeg tror det er så mye sunne verdier i Lillestrøm og på Romerike og Lillestrøm by. Liksom. Jeg tror hvis noen sier Lillestrøm til noen, så tenker de gult. Mm. Det er jo liksom, det er så vareverket, så, så til de grader som har satt stempelet på Skedsmo kommune, mm. når det blir en egen måned av Lillestrøm kommune, det er jo... Lillestrøm skal jo opp i Eliteserien igjen. Det er ikke noe lurer på det. Så man tåler at man er en tur nedover. Apropos opp igjen. Har du sett for deg, har du lagt deg en årsplan, toårsplan, eller hva ser du for deg? Hva er det realistisk? Altså nesten uansett hva du sier som trener, så kan det bli gærent. For sier du at du skal rett opp igjen, og ikke klarer det, da har du mislykkes. Sier du at du skal bruke 2 år, så blir det gærent. Fordi at man vil jo opp igjen med en gang. Jeg tror at vi må tenke prosess her, som klubb. Hele klubben må på en måte bli bedre på alt. Vi må bli bedre til å trene nok. Vi må bli bedre til å trene riktig. Vi må bli rå til å konkurrere. Og håndtere winning after winning. For det skal vi kunne klare. Nå som vi er i Obos. Og da får vi øvd på det. Og så må klubben også på en måte finne ut av hvordan er det vi kan ha en større inntjening, hvordan skal vi angripe markedet. For markedet er nok stort nok der ute, vi må bare finne ut hvordan vi løser det. Så det er mange parametre som skal få plass. Så man må få muligheten nå til å restarte hele skuta. Men vi må lykkes på mange parametre. Det er ikke bare trenerne og spillerne, men det er liksom hele klubben og liksom finne retningen da. Mm. Ja, skal vi gå litt over til supportervilje. Vi har jo et supportervilje i Lillestrøm også, som du kanskje kjenner til. Det er flere fraksjoner, det er ganske mange mennesker som er på hver eneste kamp, både hjemme og noen borte. Så blir det en del flere bortekamper kanskje, siden vi er i den ligaen vi er i nå. Med tanke på at det er et lag som er nærmere.
Så det litt enklere å reise dit. Hva tenker du om hvis det du vet om supporterbildet i Lillestrøm, hva tenker du rundt det? Jeg vet ikke mer enn at det er alltid liv og røre med Lillestrøm. Mm. Det er entusiasme, det er høylytt, det er passion. Og passion og lidelse i skjønn forening. Ofte kan du slå ut i noen ganger i overkant at det kanskje misnøyen vises litt for mye. Men det er noe en gang sånn at det er ulike kulturer på det også. Og så er det en enorm stemning, kan være fansen klarer å lage. Kanskje nesten er leid om. Det må man aldri gjøre det. Nei, det tror jeg kommer til å bestå. Og sånn sett så blir det litt, hvis du sier god bostad, bortsett med de som kommer hit også. Hva... Vi har, vi supporterne har et litt godt forhold til blussing og litt, ja, litt ekstra aktivitet på tribunen. Vi pleier å stille alle som sitter i den stolen her om hva de synes om blussing, eller pyroeffekter. Mm. Kan du si noe rundt det? Jeg synes jo det er kjempekult. Jeg synes jo det. Og så vet ikke jeg så innmari mye om, jeg har aldri satt meg så mye inn i hvor skummelt det er, eller hvor farlig det er, eller hvor skadelig det er, og sånne ting. Hvor mange, jeg har hørt at det er fryktelig mange grader, og det kan fort bli ulykker ut av det, da. Mm. Så hvis det på en måte er utfallet, så skjønner jeg at frykten er der litt, ja. Men jeg håper at man klarer å få til det i sånne, en så ryddige former, at det blir en del av kulturen, da. Mm. At man klarer å gjøre det på en ryddig måte. Ja. Og at folk ikke mister huet og kanskje gjør det på en sånn måte at kamper må utsettes i alt for mange minutter, og det blir for mange brudd og sånt, og da er det ikke noe hyggelig lenger. Men i forkant av kamp, og det som liksom pisker opp stemning og lager stadens stemning, det er jo bare kjempekult. Ja, som svar til det så kan jeg i hvert fall si at Lundberget har nulltoleranse på kasting ut på banen. Det er det ingen av oss som synes er noe særlig. Ja. Dessuten så er det i hvert fall noen i ledelsen av supporterne i kontakt, til god kontakt med Norges Fotballforbund og de som tar avgjørelser. Så vi håper at det kan bli en forståelse for at det går an å ha noe som i frokatt. Ja, og jeg tror egentlig alle vil det, bare det er i kontrollerte former og ryddige former, at det ikke innebærer noe fare for liv og helse, så er det jo med å skape noe litt entusiasme. Absolutt. Mm. Vi ser litt videre her. Da har jeg et spørsmål som sier Europa League i 2018, OBOS-ligaen i 2020. Hvordan finner du motivasjon til å hive deg på dette LSK-prosjektet som du nå har gjort? Jeg har ingen problem med, så lenge det er en klubb som vil opp og frem. Jeg pakket sakene og dro fra Stabæk til Kristiansund, ja. For der var det mennesker som ville noe. Stabæk hadde vært litt nærmere med hånda. Et litt mislykket prosjekt med alt dette på Fornebu. Brukt opp alt for mye penger. Og i tillegg så kom finanskrisen der, så han var litt unnskyldt at det var med på en måte å ødela det prosjektet de hadde også. Mm. Men da var jeg mett og lei i forhold til at det ble så mye negativt. Og så fikk jeg muligheten i Kristiansund, og da var det en annen divisjonsklubb. Og så møter du folk som fyller deg med energi, og du føler at du kan fylle dem med noe. Mm. Og sammen så skulle vi prøve å lage litt dynamitt ut av det, og det klarte vi. Og sånn føler jeg det er med Lillestrøm nå, at akkurat nå så er det jo litt synd på Lillestrøm, som akkurat det ringer ned. Og så er det litt glad i klubben, og så får du muligheten til å være med og trene dem. Mm. Og få lov til å være med i et kollektiv med masse flinke folk som har lyst til å reise dette hjem. Vanvittig inspirerende, bare så det er sagt. Og da spiller ikke noen rolle om det er i OBOS, men da er det andre fra en hele bilserie. Det er LSK, og det er mennesker som vil ha LSK på kartet opp og frem. Veldig godt svart. Hva slags spilletype leter du etter frem mot seriestart, som ikke allerede finnes i klubben? Nå har du blant annet Pedersen forsvunnet. Hvordan ser du for deg i hvitbanen i år? Bestemt deg for kaptein enda, for eksempel? Nei,
Jeg har en klar idé om hvem jeg sannsynligvis kommer til å peke som kaptein. Men jeg synes det litt tidlig å gå ut med det. Jeg skal holde det litt for meg selv, for jeg skal sjekke litt terrenget her. Og så kan det jo hende at det kommer noen andre ansikter inn også, som kan passe i en sånn type rolle. Når det gjelder spilletyper, så føler jeg at vi er ganske godt besatt på samtlige plasser egentlig. Men vi må se litt på at hvis vi bygger bakfra, har vi full kontroll på keepersituasjonen? Har vi full kontroll på stoppesituasjonen? Vi må gjøre noen vurderinger der, og så hvis det skjer ting, enda mer ting nå sentralt på midtbanen, så må vi jo nok ha en rutine der. Så på oss skjønner vi. Men ellers så er jeg ganske fornøyd med det utgangspunktet jeg har å jobbe med. Og det er nesten det samme mannskapet som i fjor. Og så er det en del unggutter som glyper og kommer bakfra her og har lyst til å melde seg på. Så vi må sørge det viktigste for oss da. Det er jo å klare å ha så gode treninger hver dag at vi kan se hverandre øye og si at har vi drivet gode eliteserier i dag? Selv om vi skal spille av Obos. Og da må unge gutta steppe opp. Det nytter ikke å stå med lua hånda. Og så må de som har vært med i stund kanskje se etter om det er noen prosenter man kan dra ut ekstra av seg selv. På mange ulike parametre, fra kosthold, søvn, forberedelser, etterarbeid, og dedikasjon og tilstedeværelse når du først er på plass. Det er det viktigste, så kan nok hende at det blir noe bevegelse i spillemarkedet der, og da er det nok sentralt innover vi må følge litt nøye. Men det å fokuset på å jobbe opp unge gutta, er det noe du måtte sette deg litt til? Ja, og så er det jo folk som er ansatt for det i klubben. Tony Olina som har kommet inn og gjort en vanvittig god jobb der, og så Frode som skal jobbe som bindeleder mellom A-lag og utviklingsavdelingen. Frode Kippa har jo den rollen nå. Og så må vi være flinke nok til å håndtere noe, såpass mange unge på en gang, at de får den oppmerksomheten som skal til. Og at de ikke bare slår seg på brøstet nå, de unge gutta, og er fornøyd med at de nå er blitt profesjonell spiller. Ja, det er greit nok det. Det er en betalt fotballspiller da. Du skal være proff. Det ser på som noe annet. Det er å leve dedikert i forhold til at du har lyst til å bli litt bedre hele tiden. Og de kravene må vi sette høyt, uansett om du er gammel, middels eller ung i en gruppe. Så den kulturen skal vi ha. Hvor litt videre vi nærmer oss slutten på dette intervjuet, skal vi se på Åråsen starter vi kamp med Welcome to the Jungle på stadionanlegget. I 08 stod du for heavy metal fotball, etter eget utsang. Vil du finne dette overforbart til LSK? Høyt press, mye løping og rendyrket 4-4-2, hvor man angriper og forsvarer med 11 mann. Et langt spørsmål, men vi kan korte ned til heavy metal fotball. Ja, altså, jeg har lyst til at vi må angripe situasjonen, vi må angripe fotballkamper, men vi må gjøre det med takt og tone underveis her også, i forhold til at det ikke blir naivt. Og så er det en kultur som ligger i veggen her, men den kulturen jeg husker fra da jeg var spiller selv og kom til Åråsen, så var det jo nettopp at det gikk hardt for seg, det var kraftfullt, det var trøkk, du følte at du hadde dårlig tid med ballen, det var dødballer, det var fremoverlenthet i Lillestrøm, og det var tungt å komme rullende inn på Åråsen, og så var det som regel enda tyngre å dra ut igjen. Så den kulturen skal være der, den føler jeg egentlig vært der litt hele tiden, den har ligget der og ulma, selv om det har vært noen tunge sesonger. Så har vi lyst til å spille litt, vi må tørre å tenke litt rock'n'roll, samtidig som at det handler om å vinne fotballkamper, det handler om å være smart nok, og så må det ha spillerne til å kunne utføre det. Og det skal vi gjøre et prosjekt på nå, i uken som kommer fremover. Men så lenge du har trent på den måten, og dyrket det gjennom en periode, så ser man om det tar av eller ikke. Og tar det ikke helt av, så er det så lett å justere litt den andre veien. For da har man sannsynligvis blitt litt bedre til å forflytte seg hurtig som lag. Man har blitt litt råre i forhold til å tenke lengderetningen og ettertrykk, og prøve å komme seg til flest mulig situasjoner inn i motstanderens 16 meter og så videre. Sånn at
det hade varit dumt att gå i den rekkefølgen där och öva på det I alla fall. Så och om det görs I en 4-4-2 eller om det görs I en 4-3-3 eller 4-2-3, det är inte det viktigaste. Det viktigaste är att vi får det här att förflytta sig samtidigt. Ja. Så vi må kunna klara vara lite tillpassningsdyktig också. Mm. Hur ser du på viktigheten att ha lokala spelare på banan? Vad med att låta unga spelare få speltid och tillit nog till att utveckla sig raskare? Vi har ju varit inne på lite grann av det, men lokala spelare på banan, viktigheten av det. Det är viktigt, men det viktigaste är att Lillestrøm ska vara en toppklubb I Norge. Och hvis man klarar det med att det är flest lokale, så är det det bästa. Man ska alltid först se lokalt, och så ska man se regionalt, och så ska man se nationalt, och så ska man se skandinavisk, och så ska man kanske ha en och annan sån pärle som är lite unorsk inemellan. En afrikan eller to som kanske har lite annorlunda måte att uppträda på som är underhållande som har något extraordinärt med sig och liksom krydda detta här med. Jag tror det I den rekkefølgen man måste tänka man måste först och främst få fram lokaler som är goda nog. Och där har det blivit satt in ett stöd nu och så vill det visa sig nå I åren som kommer framöver att det ska vi få betalt för. Men det är inte säkert vi får det så många av gången. Eller att vi får det så många nå med en gång. Men vi ska göra ett försök. Men igen då, det handlar om att vara god nog också. Det må man sätta listan högt. Absolut. Nej, jag tror vi går rätt på vilket lag du har som favoritlag I utlandet. Vilket lag du ser mest upp till som spelare ser. Det gör jag. Det laget jag liker bäst här nu, det är Liverpool. Det är inte för att det ska vara trendigt. Men det har jag sagt över en period sedan Klopp kom dit att det här är fascinerande. Att man tör att spela med så stor risiko och hantera det. Det är artigt. Så det jag sätter högst vilken klubb är utgångspunkt liksom som är min klubb. Du spurte väl om det också. Det må jo nästan vara Arsenal. Hvis jeg tenker engelsk fotboll. För jag fick ju den Arsenal-drakten mot att stå I mål. Och då syns ju vi fick ju du är glad I föräldrarna dina. Och när de jag blev tyna av mina kamrater för den hade Liverpool-drakten jag hade Arsenal-drakt så är blodkittlande nästa och då fick jag lite empati och sympati på fattaren som faktiskt hade tagit sig råd att köpa fotbollsdrakten så då blev det lite sån supermack och den gängen där då som blev de stora hjältarna för mig en period. Så det Arsenal som är mitt lag I England. Ja. Når, ska vi se, backe på privaten utan att fotbollsrelaterade aktiviteter. Vad liker han att driva då? Har du något liv utan fotboll då? Ja, det har en guttunge på 12 år och en jentunge på 10 som selvfølgelig skulle fulgt upp mye mer. Så jag måste si noe her nå så jeg får kjempe I huet og skryter på meg nå, for det burde jo vært enda mye mer til stede. Men fotballen tar mye tid. Men den fritid jeg har så liker jeg stort sett å møte gode venner og spise god mat og drikke litt vin og reflektere rundt litt andre ting enn fotball. Det veldig ålreit da man klarer å være I noen sammenkomster hvor det ikke fotball som I førersettet hele tiden. Veldig bra. Da tror jeg vi har kommet til vei senere, så jeg sier tusen takk for at du kom. For det. Takk for at jeg fikk komme. Og lykke til med trenergjerningen og laget og serien. Ja, og lykke til dere. Hold koken. Når jeg hører at det skal allerede ha blitt solgt ut I løpet av noen timer, ble det solgt ut 1000 billetter, eller? 500. 500, ja. Og det hender ikke, men det har blitt tilbudt mer. For 500 til, ja. Ja, så det Det showbiz, det showbiz, dette, Voisen. Så lykke til. Takk for det.